Talenordspørsmål. Bruk hashtag Spør Kasper. Hei og velkommen til en ny Spør Kasper. Og jeg har fått noen par spørsmål i dag, så la oss bare starte. Første spørsmålet er: Kasper, du er på en øde øy, og du har en ting med deg. Hva ville det vært? Hvis jeg var på en øde øy, og jeg kunne velge et eller annet jeg kunne ha med, så klart hadde jeg tatt med en båt. Men hadde du tatt ut fra ikke ha med en båt, så tror jeg at jeg hadde hatt med en fiskestang. Hvordan ble du kjent med Nordic-gjengen og begynte å jobbe med Truls? Jeg ble kjent med Truls for ca. 1,5 år siden, nærme 1 år siden nå. Jeg traff ham første gang på Spillexpo. Jeg drev å filme egentlig for min egen kanal der, og så filmet jeg han. Og så jeg tok kontakt med han når jeg kom hjem for å overføre alt jeg hadde filmet. Og egentlig fra den dagen der så har vi egentlig bare jobbet sammen. Og utover det så fikk jeg lov å komme til Nordic-kontoret. Og så hadde jeg egentlig bare blitt kjent med folk der da. Så egentlig slik kom jeg med i den gjengen av Nordic Screen. Hvilken sang hører du på? Nå er det slik at jeg ikke hører så veldig mye på sanger generelt. Litt fordi, jeg vet ikke, jeg føler ikke at det er så avslappende å høre på sanger. Men hvis jeg først hører på en sang, så hører jeg på egentlig veldig mye forskjellig. Det kan være mye techno, det kan være mye trance musikk. Men jeg er ikke glad i rap. Det er det eneste tingen jeg ikke liker, rap og opera og sånne ting. Men jeg har en liten lidenskap for Metallica og rock da. Så det er mye det som går hvis jeg først hører på noe musikk. Var du glad i Pokémon når du var liten? Det er litt morsomt, ettersom jeg spiller Pokémon Go. Jeg har aldri spilt Pokémon i mitt liv før jeg begynte med Pokémon Go. Jeg spilte noe som heter, hva heter det nå? Det er et eller annet Pong eller et eller annet. Det var sånne runde greier du drev og kastet og sånne ting. Pong eller Pung eller, jeg husker ikke navnet på det, men det var det jeg begynte og, altså det jeg ble oppvokst med. Pokémon var jo så klart ute den tida, men jeg kom alle inn i den Pokémon-hypen da. Så Pokémon Go er det første spillet jeg spilte. Nå har jeg kjøpt meg Pokémon X og har spilt det for å forstå litt historie og hva egentlig Pokémon er. Og så har jeg besitt meg den nye Pokémon Sun som kommer snart. Hva kaller du seerne dine? Jeg kaller seerne mine linseluser, er det jeg kaller. Jeg avslutter oftest mine videoer med å si linseluser. Grunnen til linseluser, det er litt på grunn av at jeg jobber med film og reklame. Jeg er jo freelancer, og da føler jeg at linseluser er en ting jeg har lyst til å kalle de som ser på. Bryr du deg for negative kommentarer? Negative kommentarer er det veldig mye av på YouTube. Det er mye som kan gå inn personlig, ikke på grunn av at det er så veldig mye stygt som blir sagt, men på grunn av at det er liksom ting jeg vet, så det er et stort problem jeg har. Men jeg bryr meg ikke om kommentarene av negative. Jeg synes det er morsomt å lese folk som skriver negativt. Jeg føler at de som skriver negativt, de får bare skrive det, men jeg føler at da har jeg kommet langt, fordi da vet jeg at det jeg gjør er noe som folk irriterer seg over. Jeg har dysleksi, det er greit nok det. Folk irriterer seg at jeg ikke kan uttale ting riktig. Det er forståelig det, og det er veldig forståelig at de som kan mye om Pokémon generelt, blir litt mer irritert når jeg ikke klarer å si navnet deres, eller klarer å vite hva egentlig Pokémon er. Så den er forståelig, men jeg bryr meg ikke om negative kommentarer. Jeg synes det bare er morsomt å se at folk skriver negative, og det gjør også at jeg vet at jeg gjør en bra jobb når folk bruker noen par sekunder for å da skrive negative ting da. Vet du om noe nybegynnerkamera jeg kan kjøpe, har veldig lyst til å filme litt? Et nybegynnerkamera som er fint å bruke er Canon 700D. Nå bruker jeg Canon, så det er det jeg kan. Jeg kan ikke så mye om Nikon. Jeg vet at Nikon har også veldig bra kamera som er nybegynner. Men skal du ha et bra og fint nybegynnerkamera, så hadde jeg siktet for 700D, altså Canon 700D. Hvor gammel er du?
Jeg har sagt det før, jeg kan godt si det en gang til. Jeg 28 år. Jeg fylte 28 år i år, så neste år så blir jeg 29, ikke sant? Et år nærmere 30. Juhu! Men der har du svaret ditt. Jeg 28 år gammel. Kan du trekke tre personer som kan bli med og spille Pokémon Go med meg? Trekke tre personer som kan spille Pokémon Go? Jeg vet ikke. Jeg har veldig mange som har lyst å spille med meg. Altså, noen av dem vil spille med meg på grunn av at jeg har litt abonnenter på YouTube. Andre vil spille fordi de har lyst til å bare henge med meg, så det koselig det. Om jeg kommer til å trekke tre vinner, jeg litt usikker hvordan jeg skal gjøre det, og om jeg skal gjøre det. Men jeg har lyst til å lage en ny bruker med på Pokémon, og få å levele opp den med å farme litt Pokémoner, og så få å gi ut den brukeren til en av mine seer. Det har jeg mer lyst til å gjøre enn å trekke ut tre som kan da være med meg. Fordi mine dager er veldig sånn at jeg er veldig mye ute, og jeg har en tidsgrense som jeg må bli ferdig med å filme. Så det kan bli veldig mye rot og stress hvis jeg har med noen, fordi hvis den, for eksempel den videoen ikke blir noe av da, så har jeg ikke noe å legge ut. Så jeg håper det svarte på ditt spørsmål. Hvordan ble du kjent med Tobi? Jeg ble kjent med Tobi via Truls, så klart. Det var jo joggskyggedagen der jeg møtte Tobi for første gang. Jeg fikk vite av Truls at det var en som skulle hete Tobi, som skulle komme til han for å ha jobbskyggedag. Og Truls hadde lyst til å ha en vri på den, og fikk vite at jeg skulle kjøpe inn da diverse ting som han skulle spise. Så etter det så tok jeg kontakt med Tobi, og så har vi egentlig bare blitt venner etter det. Ble du mobbet når du var liten? Ja, jeg ble mobbet når jeg var liten. Jeg har blitt egentlig mobbet veldig mye i min barndomstid. Alt fra venner til å bli fryst ut fra skoler og slik. Jeg skal ikke gå så dypt inn på det, men jeg har også blitt veldig fryst ut av venner. Det vil si at jeg har for eksempel vært den eneste i hele klassen som ikke var på en bursdag fordi jeg ble fryst ut. Jeg har for eksempel blitt fryst ut fra skolen, det vil si at jeg ikke fått lov å være med på ting på grunn av skolen ikke ville ha meg på ting. Og sånne ting. Mobbing er ikke gøy. Mobbing sitter langt inn i hjertet gjennom hele livet ditt. Men det som er positivt, det er at det som har skjedd, det har skjedd, og man blir sterkere for hver dag som kommer, og for det du har opplevd, det blir du sterkere av. Så for dere som blir mobbet, tenk på det, at du blir sterkere for hver dag som kommer, og du kan ikke gå tilbake den tida, men du kan se fremover tida og prøve å fikse, og få nye venner som passer på deg, gode venner som du kan stole på. Så da vet dere det, for dere som blir mobba. Jeg håper det var det greit nok svar på den, i hvert fall. Det var alle spørsmålene jeg hadde for i dag. Jeg håper dere likte spørsmålene. Hvis du har lyst å spørre meg om noe, så er det bare å skrive her nede hashtag spør Kasper. Og så klart med ditt spørsmål, så vil jeg ta den med i neste episode. Og så er det bare å like videoen, eller hashtag tommel opp som pleier å si. Og yes, jeg håper å si det samme om igjen, men hvis du ikke abonnerer, så er det bare å gjøre det, fordi da kan det bli en del av linselyser. Så snakkes vi til en ny Q&A eller en annen video jeg lager. Ha det bra!